Brunostene fra Tine er en av de mest tradisjonsrike merkevarene vi har i Norge. Gjennom generasjoner har brunost vært et selvsagt hverdagspålegg mange ikke kan leve foruten. Brunosten er noe av det norskeste vi har, og som slagordet sier, noe av det som gjør nordmenn til nordmenn. På tross av den sterke forankringen i det norske folkesjela, har forbruket av brunost gått jevnt og trutt ned de siste 50 årene. Storforbrukerne blir stadig eldre, og nå er tiden inne for å blåse nytt liv i den folkekjære osten. Vi ønsket å henvende oss til de yngre målgruppene. Vi vet de liker brunost, men mange har ikke for vane å spise den i hverdagen. Den blir rett og slett litt glemt, både i butikken og i kjøleskapet. Dette ville vi gjøre noe med. Vi bestemte oss for å inngå et eksklusivt samarbeid med motehuset Moods of Norway, kjent for sine moderne klær med spreke farger og mønster, og sitt lekne image, hvor norske tradisjoner spiller en sentral rolle. Sammen skulle vi gjøre brunosten aktuell og moderne for forbrukerne igjen. Med det fengende konseptet It's Hip to Be Square, en hyllest til hverdagen. Våre kjære brunoster fikk nydesignede drakter fra Moods of Norway. Gudbrandsdalsosten ble knallrosa, og fløtemysosten ble knalloransje. I 2 måneder farget vi Norge rosa for å hylle brunostene og gi dem den oppmerksomheten de fortjener. Vi la stor vekt på synlighet i dagligvarebutikker rundt om i landet, og fikk bygget rekordmange store vareeksponeringer, demoer og events. I Moods of Norway sine butikker kunne kundene kjøpe klær fra en spesialsydd kolleksjon med Tine-logo og budskapet «It's hip to be square». Kampanjen ble rullet ut på TV, print, utendørs og på nett. I kiosker, på bensinstasjoner og kantiner landet rundt ble det servert traktorvafler med brunost, til stor glede for kundene. Kampanjen fikk oppmerksomhet både i handelen, i presse og fra folk flest. På sosiale medier var engasjementet formidabelt. Instagram-konkurransen, hvor målet var å ta bilde av ditt rosa brunostøyeblikk, genererte mer enn 500 flotte bidrag med hashtag Tine Moods. Ikke overraskende falt det nye designet best i smak hos de under 30 år. Etterspørselen etter de fargerike brunostene fra Tine var enorm. På tross av skyhøye prognoser solgte vi oss tomme på bare 3 uker. Salget ut av butikk økte med vanvittige 64% de første 2 ukene. For første gang på lang tid ser vi også en økning i forbruket av brunost, og Tine tar markedsandeler. Kampanjeoppmerksomheten gikk raskt over 50% i målgruppa. Også innad i Tine fikk kampanjen høyt fokus, og Tines salg uttalte at dette er tidenes morsomste kampanje. Kampanjen har uten tvil oppnådd målet om å løfte brunosten frem i butikkhylla og kjøleskapet igjen. Vi fikk mer oppmerksomhet enn vi hadde turt å håpe på, og vekket den sterke kjærligheten til brunosten. For selv om man ikke skal tulle med den norske folkesjela, så må det av og til være lov å gå nye veier for å få oppmerksomhet. Brunosten er tross alt noe av det som gjør nordmenn til nordmenn.